Se for deg trafikken i Bergensområdet om 25 år. Stortinget og fylkestinget har vedtatt at det ikke skal bli flere biler på veiene i storbyene enn det i dag. I Bergensområdet det ventet nesten 40% flere innbyggere fra 2010 til 2040. Prognoser viser at befolkningsveksten vil gi 450 000 nye daglige reiser. Siden ingen av disse skal gjøres med bil, må de fordeles på gange, sykkel og kollektivtrafikk. Dette vil bety om lag 250 000 nye kollektivreiser daglig, som en tredobling i forhold til i dag. Da vil kollektivtrafikken trenge mer enn 5 ganger så stort økonomisk tilskudd i 2040 som i dag. Dette betyr en årlig økning på 6,5%. Kollektivtrafikken står med andre ord overfor store utfordringer. Fylkestinget har vedtatt en kollektivstrategi som viser hvordan målet kan nås. Skal vi lykkes, må vi samle oss om 4 viktige prioriteringer. Punkt 1. Det i Bergen og omegn at befolkningsveksten vil være størst. Derfor det der vi må satse på økt kapasitet og høyere frekvens. I tettbygde strøk får buss og banetrafikken til å fungere, fordi de tar unna mange reisende. I byområdet vil vi satse på bystamlinjene. Bybanen er vår beste bystamlinje. Den har høy frekvens, store deler av døgnet, god kapasitet, rask av- og påstigning, gode og synlige holdeplasser og forutsigbar fremkommelighet. Vi ønsker at de viktigste busslinjene i byen skal ha de samme kvalitetene. For de store reisestrømmene på litt lengre reiser mellom Bergen og regionsentrene vil vi utvikle regionale stamlinjer. Disse bør ha mange av de samme kvalitetene. Effektive og forutsigbare reiser og god frekvens fra tidlig til sent. Utenfor Bergensområdet ønsker vi å styrke hovedlinjene som binder regionene i fylket sammen. Dette regionale hovedlinjenettet vil være ryggraden for tilbudet i distriktet. Punkt 2. Det å reise kollektivt må være så enkelt som mulig. Den som reiser skal lett finne informasjon både før reisen og underveis. Informasjonen må være synlig og lett å forstå. Det skal også være lett å kjøpe billett. Punkt 3. Generelt buss mer miljøvennlig enn bil, så lenge det 5-6 personer ombord. Det viktigste miljøtiltaket derfor at flest mulig lar bil stå, ikke hvilken teknologi som driver bussen. Punkt 4. Kollektivreisen må være effektiv og forutsigbar for at folk skal velge buss. Hvis bussen bruker for lang tid, vil mange heller kjøre bil. Kollektivfelt og signalprioritering viktige virkemidler for å hindre at bussene blir stående i kø. Byutvikling og kollektivtrafikk må bygge opp under hverandre ved at man bygger tett ved knutepunktene og langs de gode kollektivårene. Det altså mye som må løses for at vi skal unngå at dette blir trafikkbildet om 25 år. Hvis vi skal nå de vedtatte målene, trengs det tydelige prioriteringer og betydelig innsats hos mange parter.